Og velkommen til webinar. Jeg heter Espen Larsen og jobber her i Miljødirektoratet. I dag skal vi ha webinar om et kommende forbud mot oljefyring. Det er Miljødirektoratet, Enova og Oslo kommune som skal snakke i dag. Først ut så vil det være Marit Hepsø her i Miljødirektoratet. Hun vil fortelle om den nye forskriften om forbud mot fyring med mineralolje til oppvarming. Si litt om hva forbudet innebærer, hva som vil være unntak og hva som er kommunens. Og så på slutten også si litt om disse oljetankene som ligger i bakken og hva man kan gjøre med de. Og så kommer vi til å ta spørsmålene etter hvert innlegg. Og etter Marits innlegg så vil Marit og noen av våre eksperter på oljetanker og lovverket også kunne være med og svare på spørsmål. Så vær klar med spørsmålene sånn cirka klokka 10:30. Etter det så får vi et innlegg fra Enova som vil fortelle litt om de støtteordningene de har for å hjelpe til med utfordringene. Så er det etter det så vil Klimaetaten i Oslo kommune si litt om det arbeidet de har gjort for å fjerne oljetanker i Oslo, eller unnskyld, fjerne oljefyring i bygg i Oslo, og en sånn oljefri patrulje som de har hatt. Litt teknisk. Spørsmål til innlederne, de bør dere legge i den spørsmålsfanen. Dere vil se et hvitt felt på skjermen foran dere. Der har dere både chat og spørsmål. Og vi vil at dere legger alle spørsmål til innlederne under spørsmål, for da har vi samlet det på ett sted. Hvis dere har noen kommentarer til oss, hvis dere har noen tekniske problemer, eller hvis dere vil dele informasjon, lenker etc., så kan dere gjøre det i den chatten. Det finnes også en sånn avstemmingsfunksjon på spørsmålene, så det går an å stemme spørsmål opp. Så jo flere stemmer et spørsmål får, da tar vi det øverst, så vi prioriterer på den måten. Vi har opptil en time i dag, så vi regner med å holde på fram til klokken 11. Så det var det jeg hadde tenkt å si nå, så da gir jeg ordet til deg, Marit. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk for det, Espen. Veldig bra at så mange har meldt seg på for å lære litt mer om oljefyring. Jeg jobber da i klimaavdelingen i Miljødirektoratet. Jeg skal si litt grann om forbud mot fyring med mineralolje, og litt grann om oljetanker da. Så først og fremst, hvorfor skal vi egentlig redusere oljefyring? Grunnen til det er jo klima, først og fremst. Vi har jo regnet på dette her og funnet ut at det å redusere oljefyring, det er både et effektivt og lønnsomt klimatiltak. I tillegg så er jo oljefyring en ganske gammeldags energikilde etter hvert, sånn at dette er modent for utskifting, og det har kommet mange nye teknologier som kan bytte ut oljefyr med fornybar energi. Så er dette egentlig en gladsak, i og med at oljefyringen har jo gått veldig mye ned. Siden 1990 så er utslippene blitt mer enn halvert, og forrige uke så kom det jo nye tall fra SSB som viser at oljefyringen gikk ganske mye ned også i fjor vinter, til tross for at det var veldig kaldt. Så dette går riktig vei. Det er vel ca. 600 000 tonn CO2-utslipp igjen fra oljefyring og fra fyringsolje. Så det er fortsatt en vei å gå da. Men i og med at oljefyringen har gått veldig mye ned, så er det også mye mindre betydning for forsyningssikkerheten enn det var før. Og ja, NVE har jo også vært med å utforme forskriften for å sikre dette med forsyningssikkerhet da. I tillegg da, så er det selvfølgelig dette med nedgravde oljetanker som utgjør en risiko for å forurense grunn og vann og så videre. Så det er mange gode grunner til å redusere oljefyring. Men hvorfor skal vi absolutt ha et forbud? Og da er det viktig å si at dette med forbud er ett av flere virkemidler, og det har vært gjennomført mange tiltak for å fjerne oljefyring før forbud nå trer i kraft. Det har jo vært en CO2-avgift på oljefyring lenge, og den har vært økt. Enova har jo hatt gode støtteordninger, som de skal fortelle litt mer om senere. Og flere kommuner har gjort veldig mye for å fjerne oljefyring, for eksempel Oslo. Så varslet jo Stortinget at det skulle bli et forbud da i 2012, og gjort flere vedtak etter det. Og det har vært flere høringsrunder også, så dette har vært varslet en stund. Det ble da lagt frem dette forbudet i fjor sommer, og det ble fastsatt nå i juni. Så nå rykker vi stadig nærmere. Jeg skal si litt om selve forbudet og forskriften med det korte og greie navnet. Forskrift om forbud mot fyring med mineralolje til oppvarming av bygninger. Litt langt navn, men ok. Den er da en splitter ny forskrift som er hjemlet i både forurensningsloven og energiloven. Ny forskrift altså.
Det ligger på lovdata på den blå lenken som står i skriften der. Vi har også laget en veiledning til forskriften, som da rettet primært mot kommuner. Den finner dere på den andre blå lenken, der veiledning hos Miljødirektoratet. Den ble da fastsatt i juni, som jeg sa. Og så det sånn at det en bestemmelse i forskriften som selve forbudet, og det skal da gjelde fra 1.1.2020, altså om et par år. Resten av forskriften trådte i kraft ved fastsettelsen da. Kort oppsummert, hva sier forbudet? Det sier at både boliger og yrkesbygg, næringsbygg, altså de fleste typer bygg, så blir det forbudt å fyre med olje fra 1.1.2020. Det gjelder både grunnlast og spisslast. Grunnlast det da hovedoppvarmingen, mens spisslasten tilleggsoppvarmingen som du gjerne tar i bruk på kalde dager. I mange anlegg har man jo flere kjeler. Elektrokjel og elkjel veldig vanlig. Det da enkelte unntak fra forbudet, og de skal komme tilbake til. Gå litt gjennom. Og der det lagt opp til at kommunen skal følge opp. Og jeg skal også si litt om hva de skal være forventet å gjøre da. Dette med unntak. Det noen typer bygg som da får unntak fra oljefyrforbudet. Det viktigste for kommunen å vite om kanskje at fritidsboliger, altså hytter, sommerhus og så videre, som ligger utenfor strømnettet, eller som ikke koblet til strømnettet, de får et unntak. Også etter 2020 kan de da fyre med fyringsolje eller paraffin. Det vel mest paraffintanker og ved på disse gamle hyttene. Det noen andre typer bygg også som utenfor strømnettet som får unntak. Det gjelder fyrstasjoner og setebygninger utenfor strømnettet. Så det et unntak for bygg der hvor hovedformålet med forbrenningsanlegget ikke oppvarming, men det å levere energi til produksjon eller fremstilling av for eksempel industriprodukter. Dette antar vi gjelder først og fremst industriproduksjon, hvor man da bruker gjerne spillvarmen til å varme opp bygget. Det får også unntak og trenger ikke å søke om unntak. Så det to typer bygg som da får unntak, men bare inntil en begrenset tidsfrist. Og det driftsbygninger i landbruket. De får utsatt frist. De kan fyre med oljefyring til og med 2025. Og det gjelder også sykehusbygg med døgnkontinuerlig drift. Så det noen spesifikke typer bygg da. Og hvis du lurer på hva som definert som disse typer bygninger, så står det også den veilederen som jeg delte lenke til. Så det var unntak for noen typer bygg, men det også andre typer unntak. Og det gjelder da type bruk, hva du bruker oljefyringen til, og så det noen områder, altså bruksområder og geografiske områder som får unntak. Dere kan lese mer om disse i veiledningen, men jeg skal bare kort si hva det gjelder. For det første så gjelder det da forbudet ikke oljefyring i fjernvarme. De unntatt. Det kun de aller minste fjernvarmeanleggene, altså typisk nærvarme under en megawatt installert effekt. Dette gjelder, altså det meste av fjernvarmen unntatt. Så det da et unntak for forsyningssikkerhet, hvor NVE, altså Norges vassdrags- og energidirektorat, kan fastsette unntak for et spesifikt geografisk område inntil en spesifikk tidsmessig frist. Og det skal da være dersom hensyn til forsyningssikkerheten tilsier at det behov for det, for eksempel ved anstrengt kraftsituasjon i et område da. Det også kanskje greit for kommunen å vite om at det finnes et unntak for driftsforstyrrelser hvis annen varmekilde faller ut. For eksempel dersom du har et bolighus med en varmepumpe og oljefyr, og varmepumpen slutter å fungere, ja, da kan du ta i bruk oljefyren din, og du trenger ikke å søke om det. Men det gjelder kun inntil varmepumpen, da, eller det andre energisystemet du har, fungerer igjen. Det skal ikke være langvarig bruk, dette her. Så det et unntak som kommunen også bør vite om, og det unntak av særlige grunner. Det ment som en sikkerhetsventil, dersom det en helt spesiell grunn til at noen bør fortsette å fyre med olje, så kan kommunen da innvilge unntak, men det må være etter spesifikk søknad, og hver enkelt sak må vurderes for seg. Det gitt noen eksempler på det i veiledningen, og det kan være for eksempel dersom det helt uforholdsmessig høy kostnad var skiftet ut oljefyringen, eller hvis det helt teknisk umulig eller svært vanskelig å skifte ut oljefyringen akkurat det bygget, ja, da må det dokumenteres, og så må det omsøkes til kommunen. Det en ganske omfattende veiledning på det som ligger ute på den nettsiden jeg delte. Så, hvem det som skal ha ansvar for hva? Det jo da Klima- og Miljødepartementet, Olje- og energidepartementet som har fastsatt forskriften, og det Miljødirektoratet og NVE som veileder på sine respektive områder. Og det både eier og bruker av oljefyringsanlegget som har ansatt for at forskriften overholdes. Det kan være greit å vite. Kommunens plikter da innført nedenfor. De skal føre tilsyn med at det blir overholdt etter forbudet.
For å drive det tilsynet så kan de innhente kundelister fra omsetterne, de som selger olje. Kommunene kan også gebyrfinansiere tilsynet, og de kan da behandle søknader om unntak. Ja, veiledningen har jeg allerede delt lenke til. Den anbefaler jeg absolutt kommunen å sjekke ut. Der står det en del konkrete eksempler også. Bare for å presisere da, forbudet gjelder kun fossil fyringsolje, det gjelder ikke biofyringsolje. Det gjelder ikke andre typer brensler, for eksempel gass, men gassfyring skal også utredes, så det kan være greit for kommunen å vite om. Og forskriften gjelder heller ikke andre formål enn oppvarming av bygg, for eksempel tørking, kalkun for eksempel, eller produksjonsenergi, utendørs oppvarming, og så videre. Bare så dere har det med dere. Litt grann kort til slutt om hva så med oljetanken. I enden av et hvert oljefyringsanlegg så er det jo som oftest en oljetank. Som dere ser på bildet så begynner mange av disse tankene å bli ganske gamle. Mange av dem ble gravende på 50-60-tallet. Og det er jo en stor risiko for lekkasje, som kan da bli veldig kostbart og forurense både grunn og jord og vann. Vi får ganske mange spørsmål og svar på spørsmål om oljetanker. Unnskyld, vi prøver å gi så gode svar vi kan. Jeg jobber ikke med oljetanker selv, men jeg har med en ekspert i dag som kan svare på spørsmål. Og vi har også lagt ut helt nylig, ferskt nå, med noen spørsmål og svar om oljetanker som dere finner ved å følge den blå lenken nederst i lysarket der, som vi deler den etterpå. Helt kort om dagens regelverk. Det er jo sånn at det er litt ulikt hvilke krav som gjelder fra kommune til kommune, hvordan disse oljetankene skal behandles. Men det som er greit å vite er at tankeieren uansett har en plikt til å unngå forurensning, og det følger av plikten i forurensningsloven. Så er det sånn at nedgravde oljetanker er regulert i forurensningsforskriften, et eget kapittel om det. Det ligger i den blå lenken nederst på lysarket. Men for at kapittel 1 skal gjelde, så må den vedtas lokalt av hver enkelt kommune. Så vi anbefaler at kommunene vedtar kapittel 1. Der står det noen kulepunkter på hva da disse tankene er forpliktet til å gjøre. Det er da blant annet det skal være en tilstandsvurdering, det skal være jevnlig kontroll, det skal håndteres dersom de har tatt ut av bruk, disse tankene, og kommunen skal da føre et register over oljetankene dersom de har vedtatt kapittel 1. Men uansett om de ikke har vedtatt kapittel 1, så er kommunen myndighet for nedgravde oljetanker, men det blir lettere for kommunen å drive med saksbehandling dersom de har vedtatt dette kapittelet. Så er det sånn at for å gjøre dette litt mer likt, så har Miljødirektoratet foreslått til Klima- og Miljødepartementet at man reviderer denne forurensningsforskriften, sånn at vi får litt mer like regler i alle kommuner, og at reglene også skal gjelde for alle tanker, uansett hvilken størrelse det er. Vi har også foreslått at denne forskriften skal inkludere biofyringsolje. Dette forslaget har vi oversendt til Klima- og Miljødepartementet, men det vil jo ta tid. Det kan ta måneder og år å fastsette en sånn ny forskrift. Det må jo på høring, og det skal kanskje være noen tilleggsutredninger og så videre. Og vi antar jo at kommunen, eller vi vet jo at kommunen må jo håndtere nedgravde oljetanker uansett, og vi antar at det vil komme et økt påtrykk nå på grunn av dette oljefyrforbudet. Så vi anbefaler da, som det står i rød skrift nederst, at kommunen som ikke har vedtatt lokal forskrift, bør vedta lokal forskrift om oljetanker i mellomtiden. Kort oppsummert, hva anbefaler vi at kommunene gjør? Vi anbefaler at kommunen informerer innbyggerne om at det kommer et forbud mot oljefyring fra 2020, for eksempel gjennom feietilsynet, hvis de har et oljetankregister kan de bruke det, bruke sine egne nettsider, informasjonsmøter. Og vi anbefaler at dere viser til Enova for støtte. De skal si litt mer etterpå, så jeg sier ikke noe mer om Enova. Selvfølgelig anbefaler vi også at kommunen, hvis ikke de allerede har gjort det, fjerner all oljefyring i sine egne bygg og erstatter det med fornybar energi. Og da, som jeg sa, vedtar den lokale forskriften om oljetanker, hvis dere ikke har gjort det. Det var det jeg tenkte å si. Veldig bra. Tusen takk, Marit. Da tenker jeg at vi også kan få opp Gunhild Preus Olsen, som kan mye om oljetanker hos oss, til å svare på spørsmål. Vi har fått inn en del spørsmål allerede. Vi har fått inn også noen spørsmål i forkant, og det er veldig bra. Jeg lurte på om vi kanskje skulle begynne med noe av det som har kommet inn i forkant. Vi har fått et spørsmål fra Thomas Edvardsen, som leder et selskap som heter Flogas. Han sier at hvordan skal Miljødirektoratet sikre at det blir gitt riktig informasjon til forbrukerne
at det flere som i dag sier at man må fjerne oljefyren, mens et alternativ å beholde oljefyren, men gå over til bioolje. Marit? Ja, jeg kan jo si det at forskriften regulerer ikke hva man skal bytte ut oljefyringen med. Den regulerer bare at man ikke kan fyre med fossil fyringsolje. Så det jo mange ulike løsninger man kan velge. Det kommer litt an på hvilken tilstand oljetanker og oljefyringsanlegget i. Hvis det veldig gammelt og modent for utbytting, så det kanskje ikke så gunstig å bytte til bioolje, men hvis du har et relativt nytt anlegg, så kan det være en løsning. Og det vil jo variere fra bygg til bygg hva slags løsning som best egnet for deg. Så vi anbefaler jo at man får et tilbud da, fra en leverandør. Og da vil jeg si at kommunen gjør en viktig jobb og informerer om det. Og bransjen selv gjør en veldig viktig jobb i å informere om hva de tilbyr, og Enova gjør en viktig jobb i å informere innbyggerne. Så det jo, Enova har veldig mye god informasjon på sine sider om hva de støtter, og bransjen selv gjør en viktig jobb i å informere om hva de tilbyr. Mm. Takk. Vi fikk også et spørsmål, skal vi ta det først kanskje, fra Trond Vaskås i Skien Brann og Feirvesen. Han spør, hva miljøgevinsten med å kutte oljefyring kun i Norge? Og gjelder forbudet flere land? Ja, så vidt vi har funnet ut, så det ingen andre land som har forbudt fyring med olje sånn som vi har gjort, men det en del andre land som har vedtatt forbud mot å installere nye oljefyrer. Danmark og Sverige har gjort noe litt i den retning. Men hvilken miljøeffekt det har? Vi har jo regnet ut at man kan kutte omtrent 340 000 tonn CO2 per år som følge av forbudet. Så sa jeg at det var ca. 600 000 tonn utslipp, men det fordi vi regner med at dette også skjer litt av seg selv, da. At de gamle og skiftes ut gradvis. Og i tillegg det jo det at man får miljøgevinst av å bytte ut eller fjerne gamle oljetanker. Og så var det... Han lurer jo også på hva feieren skal gjøre da, hvis han oppdager at den gamle fru Hansen fremdeles fyrer med olje etter 2020. Ja, da vil jeg si at det jo litt av grunnen til at vi har dette webinaret. Vi håper jo at kommunene går ut og informerer gamle fru Hansen, sånn at hun slipper å havne opp i en sånn knipe i 2020, at hun fortsatt fyrer med olje. Det fortsatt litt tid igjen. Og så håper vi jo at kommunen slipper å liksom gjøre noe mer med det, men dersom det skulle være behov for det, så har jo kommunen selvfølgelig både mulighet til og forpliktet til å informere fru Hansen og alle andre om at det er kommet en forskrift, og det er nå forbudt å fyre med olje, og be henne om å rette seg etter det, da få et tilbud på en annen løsning. Og dersom det skulle være nødvendig, så kan man jo også varsle tvangsmulkt i siste instans, da. Vi har skrevet litt grann om hvilke virkemidler kommunen kan ha i veiledning til forbudet, som jeg delte link til, så den håper jeg at kommunene sjekker ut for å finne ut hvilke mulige måte, sanksjoner de har. Da. Men vi håper jo at informasjon er første vei å gå. Ja. Jeg ser ikke lenken i chatten, men hvis den ikke der, så skal vi legge den ut om kort tid, så kommer det der. Jeg har et spørsmål fra Solveig Fagerli i Eidsvoll kommune. Og det vel mer på disse tankene. Hun spør, når endres forurensningsforskriften? Det vanskelig for Miljødirektoratet å svare på. Dette ligger nå hos departementet. Og hvor lang tid det tar derfra, det må man vente og se. Hvis ting hadde gått veldig kjapt, så hadde man kanskje fått på plass noe til neste år. Men jeg vil anta at det vil ta lengre tid enn det. Mm. Og det derfor vi sterkt oppfordrer alle kommuner til å vedta lokal forskrift i mellomtiden, for at situasjonen skal bli håndterbar for kommunen. Mm. Hun lurer også på om eieren av tanken kan grave den opp selv og levere den som restavfall. Heller ikke forskriften i dag sier noe spesifikt om hvem som kan gjøre denne jobben med fjerne oljetanke. Den bestemmelsen som ligger i forurensningsloven sier at det ikke er lov til å gjøre noe som medfører fare for forurensning. Og det den føringen man har. Så man må gjøre en vurdering av hva som forsvarlig å gjøre selv og ikke. Ja. Og det er nok lurt å få et selskap som har kompetanse på det til i hvert fall å tømme og rengjøre tanken. Ja. Så anbefaler vi også tanker som har lyst til å gjøre del av jobben selv om å få høre seg både med de som har rengjort tanken og der de tenker å levere denne tanken, altså avfallsselskapet, på forhånd før de begynner å gjøre noe for å sikre at ikke det kommer hump i veien. Veldig bra. Gunnel, du kan gå litt nærmere mikrofonen, men nå går vi til spørsmål fra Are Børjesson her. Han spør, hvilke muligheter har kommunen til sanksjoner mot personer som ikke følger forskriften / forbudet?
Det var jo litt det vi svarte på i stad. Vil du si noe mer om det, Ingeborg? Vi har med oss en jurist her også, Ingeborg Stene, så du kan jo høre hva Ingeborg har å si til det. Ja, det ble nevnt her at altså på tilsyn, hvis man oppdager at det fyres i strid med forbudet, så er det et klart forbud i forskriften, så man trenger ikke nødvendigvis pålegge den ansvarlige, altså eier eller bruker av fyringsanlegget, og slutte å fyre. Det følger direkte av forskriften. Men det man kan gjøre, hvis man her tenker at vil den ansvarlige her rette seg etter forskriften, så kan man varsle tvangsmulkt. Og det følger av rundskriv fra 98, at kommunen som forurensningsmyndighet kan bruke paragraf 73 i forurensningsloven. Så da må først tvangsmulkten varsles med en frist. Hvis denne fristen oversittes, og vedkommende fremdeles fyrer i strid med forbudet, så kan man vedta en tvangsmulkt, og der må det også settes en frist. Og hvis denne fristen oversettes, da er det snakk om å inndrive mulkten. Så det, jeg vil jo si som et råd til kommunene at det krever jo en del oppfølging hvis man skal bruke tvangsmulkt. Så vær bare oppmerksom på det. Det krever oppfølging og ressurser. Så det beste er jo om man får til dette uten å gå veien om tvangsmulkt. Overtredelsesgebyr har det vil kanskje komme på sikt, da. Men da vil dere få informasjon om Supert, bra. Det kan jo hende du skal holde deg i nærheten. Vi har fått spørsmål om presentasjonene blir tilgjengelige etter webinaret, og ja, vi legger det ut på Miljøkommunene sammen med opptak av webinaret i etterkant. Og så er det spørsmål fra Trond Arne Hoe, og han spør, er det da slik at anlegget kan beholdes til nødfyring når nettet faller ut? Ja, det er jo en egen unntaksbestemmelse hvor man kan fyre med olje dersom det er driftsforstyrrelser eller utfall av annen varmekilde, som det heter. Så det kan du, men vi anbefaler jo ikke å beholde en oljetank hvis du ikke har sjekket at den er i orden, og at den kan settes i gang og sånn. Hvis du ikke har brukt oljefyren din på et par år, og så skal sette den i gang når strømmen går, så kan det gå til at den ikke starter, og mange oljefyr er jo avhengig av elektrisitet for at pumpa skal gå og varmen skal sirkulere i huset og sånn, så vi antar at den bestemmelsen vil bli mest brukt i større bygg, store kontorbygg eller ja, tilsvarende. Da. Er det et nytt spørsmål? Ja, fra Are Børjesson. Kommunen kan innhente kundelister fra oljeselskapene. Står det ved mistanke? Kan dere utdype dette? Ja, veilederen presiserer at det må være en begrunnet mistanke, og det skyldes at paragraf 49 i forurensningsloven, som gir forurensningsmyndigheten adgang til å pålegge den som utfører oppdrag på vegne av den ansvarlige, sier at det kan kreves opplysninger ved særlige grunner. Så har man antatt at det er litt tvilsomt i hvilken grad man kan pålegge oljeselskapene, men det har vi i hvert fall valgt å presisere i forskriften, men det er likevel en terskel der. Hvis det er mye enklere for kommunen å gå et annet sted, for eksempel påleggende ansvarlig, så bør kommunen fortrinnsvis gjøre det. Så det blir en konkret vurdering, men hvis det er noen indikasjoner da, på at her fyres det med fossil olje, så kan kommunen etter en konkret vurdering be oljeselskapene om å utlevere kundelister innenfor sin kommune, da, for det må jo være opplysninger som er nødvendige for at kommunen kan føre tilsyn innenfor kommunen. Supert. Nå lurer jeg på om jeg kan ha slettet et spørsmål ved et lite uheld her, så hvis det er noen av dere som har lagt inn spørsmål og ikke finner det igjen nå, så skriv det inn på nytt, så skal vi ta det. Beklager det. Rune Solbrekke spør, i hvilken grad har kommunene kontroll over oljetanker og oljefyrer paraffinkanner i egen kommune? Hvem vil svare på det? Det var det ingen som ville svare på. I hvilken grad de har kontroll over det? Det vil nok variere ganske betydelig fra kommune til kommune. Det er jo sånn at kommunene blant annet da skal rapportere inn til KOSTRA, kommunestatrapportering, hvor mye oljefyring de bruker, og de betaler vel for oljefyringen på et eller annet vis, så fakturaene finnes vel i regnskapet. De fleste kommuner har nok en viss oversikt, og mange kommuner er jo kommet veldig langt i å fase ut oljefyring i egne bygg, så Oslo kommune kan kanskje si litt mer om hvordan de har gjort det i hvert fall. Ja, så kan vi komme tilbake til det. Det er en del informasjon i chatten sånn også, hvilken oversikt dere selv har. Ja. Supert. Så er det et spørsmål fra Camilla Borgersen. Hvordan kan kommunen kontrollere at et anlegg kun brukes til nødfyring?
Ja, det jo ikke så lett. Hvordan de kan kontrollere det? Jeg vil jo anta at det vil være en mulighet for å bruke disse listene, eventuelt, fra hvis man da mistenker at det fyres i strid med forbudet, og at hvis man får en oljeliste som viser at du har fylt på veldig jevnlig og så videre, så jo det en indikasjon. Ellers så må man jo gjøre en, man kan jo komme på tilsyn da og sjekke anlegget. Mm. Ja, det må være en teknisk kullering. Ja. Spørsmål, ja, Ari Børjesson følger opp på dette. Dette med, dette med innhenting av lister, kun ved mistanke, veldig bakvendt. En slik liste muliggjør effektivt tilsyn. Å ikke kunne innhente liste uten mistanke vanskeliggjør effektivt tilsyn. Hva deres tanker rundt dette? Ingeborg? Ja, veldig godt spørsmål, godt observert. Jeg tror svaret på det må være at hvis det slik at kommunen ikke har tilstrekkelige opplysninger til å føre ha et effektivt tilsyn med forbudet, og det kun gjennom tilgangen til disse listene at man kan, kan planlegge eller et slikt tilsyn, så kan man si at det oppfyller kriteriene i loven da, til særlige grunner, og så får vi eventuelt se nærmere på ordlyden i veiledningen. Kanskje har vi lagt lista litt strengt der ved å si ved begrunnet mistanke, for dette ikke noe som står i selve loven. Så jeg tror vi skal ta med oss det videre og så følge det litt opp, for hvis dette en reell problemstilling, så må vi se på det og se om vi kan tilrettelegge og hjelpe kommunene her. Men her har kanskje Marit noen Jeg kan legge til at jeg tror nok veldig mange kommuner har annet grunnlag også for å drive med informasjon og da eventuelt da tilsyn overfor de som eier oljetanker og oljefyringsanlegg. For eksempel, det jo en del kommuner som har vedtatt dette kapittelet i forurensningsforskriften, og da skal de jo ha et register over oljetanker, og Oslo kommune bruker jo det for eksempel aktivt, da. Det oljetankeregisteret skal de si litt om senere, så det finnes jo andre kilder til informasjon enn akkurat i kundelistene. Mm. Erlend Eide, han følger opp og sier, eller spør, hvis man beholder en oljetank til nødbruk, den da per definisjon ikke tatt ut av bruk? Ja, vel kort svaret. det vil kreve at du vedlikeholder denne oljetanken for å hindre at det kan oppstå forurensning fra tanken. At tanken kan gå lekk. Så ved å beholde fyringsanlegg og tank til nedbruk, så forplikter du deg også til å kontrollere denne tanken jevnlig og sørge for at den holder tett. Det kan være greit å presisere at det gjelder jo kun nødbruk da, hvis annen oppvarmingskilde skulle falle ut. Det gjelder ikke for eksempel hvis det bare blir veldig kaldt og du trenger en ekstra oppvarmingskilde. Det gjelder kun ved nødbruk. Så les veiledningen på akkurat det punktet. Mm. Peter Virken spør, finnes det gode og fungerende og vedtatte eksempler på kommunal forskrift på nett eller hos pilotkommuner? Miljødirektoratet ikke på en måte kjent med alle kommunale forskrifter som ligger der ute. Men jeg ville kanskje råde at å forhøre med meg større kommuner, kanskje Oslo. Kanskje andre større kommuner, og se hva de har gjort. Mm. Mm. Skal vi se, nå det mye nødfyring, men vi prøver. Are Børjesson spør, vil etter deres syn åpning for nødfyring og videre bruk av oljefyr etter forbudet trer i kraft være en god måte å håndtere forbudet mot oljefyring? Politikerne har vedtatt at de ønsker et sånt unntak, da. Det vel av hensyn til forsyningssikkerheten først og fremst, at dersom strømmen faller ut over lengre perioder og sånn, at det skal være en mulighet til oppvarming. Men som sagt så det jo antar jo også NVE, som ansvarlig for forsyningssikkerheten, at dette vil bli lite brukt, og at det vil være mest aktuelt for større bygg som har behov for en ekstra oppvarmingskilde. Det vil nok ikke være så veldig aktuelt for private boligeiere, så jeg tror ikke dette vil, ja, hverken vi eller NVE tror dette vil bli veldig mye brukt av dette med nødfyring, eller ved utfall av en VM-kilde. Som sagt, så det, hvis du en privat bolig og har en oljefyr, så trenger du uansett strøm for å få oljefyr til å starte. Da. Så, ja.
Vi skal snart bevege oss over på Enova og Oslo kommune, og så blir det også mulighet på slutten av webinaret i dag å stille noen flere spørsmål til oss i Miljødirektoratet og de andre innlederne, men vi kan ta et par spørsmål til før vi går til, til Trondheim. Tor Leksov skriver utskifting av oljekjel til for eksempel varmepumpe for vannbåren varme innenfor en brandcelle er en enkel installasjon i eksisterende byggverk og bør unntas fra søknadsplikten i en byggesak. Kan myndighetene gi informasjon om unntak fra søknadsplikt i byggesak for å forenkle prosessen og redusere kostnader? Det spørsmålet tror jeg nok at de må stille videre til bygningsmyndighetene, for vi har jo ikke så veldig mye informasjon om hva som er søknadspliktig her. Forskriften regulerer fyring med olje og ikke søknadspliktig etter plan- og bygningsloven. Så det håper jeg de kan svare på BBK, kanskje. Ja. Camilla Borgersen skriver forurensningslovens paragraf 49 sier at man kan innhente opplysninger på tvers av offentlige etater uten hensyn til taushetsplikten som ellers vil gjelde. Gjelder dette også SSB? De har jo allerede innhentet statistikk fra oljeforhandlerne. Det vil spare kommunene for mye jobb. Det stemmer. I 49 så fremgår det at man kan også pålegge andre offentlige organer å gi opplysninger. Og det er ikke noen begrensning i bestemmelsen utover det at det må være opplysninger som er nødvendige for å kunne føre tilsyn med forbudet. Og jeg pittet litt, for dette var et spørsmål vi fikk inn på i forkant her også, og jeg ser det at i forarbeidene til forurensningsloven så sier departementet at de legger til grunn at opplysninger innsamlet i medhold av statistikkloven er omfattet. Men her må man gjøre også en vurdering, vil jeg si, selv om det ikke følger av loven, så har ikke vi i hvert fall praksis for å gå til andre offentlige etater dersom det finnes en enklere måte å skaffe opplysningene på. For man kan jo tenke seg at her SSB vil få enormt mange henvendelser. Og, ja. Så det må gjøres en vurdering, men etter loven så er det ikke noen begrensning her. Ja. Supert. Veldig bra. Jeg tror vi har fortsatt noen ubesvarte spørsmål, men jeg tror vi skal gå over til Enova nå, og så tar vi tak i de spørsmålene etterpå. Da skal vi se om vi har med oss Tove Krogstad Jonsen i Enova her. Er du der, Tove? Ja, hei, hei. Det er du. Veldig bra. Ja. Skal vi se om du har presentasjonen din oppe, har du det? Jeg tror vi må dele den nå. Ja. Og så bare minner om at alle spørsmålene til innlederne bør legges under spørsmålsfanen. Jeg så det var kommet inn et under chatten nå. Det er fint om dere legger det inn på nytt der. Og så merk også at dere har en mulighet for å få opp denne skjermen i fullskjermvisning. Det er en liten knapp med to piler som peker fra hverandre diagonalt, sånn litt sånn oppe til høyre der, hvis dere trenger det. Trenger du noen hjelp nå, Tove, for å få presentasjonen? Ja, du har jo fått, skal vi se. Den var delt. Skal vi se, vi prøver der. Da skal vi gå over dit. Ja, beklager. Den går bra. Ja. Der, vet du. Sånn, da var den. Da kommer den. Veldig bra. Da er ordet ditt, Tove. Vær så god. Ja, takk skal du ha. Jeg har Tove Krogstad Jonsen her. Jeg jobber som rådgiver i Enova. Sitter nå i Trondheim. Og så er jeg programansvarlig for Enova-tilskuddet, som er støtteordningen som vi har til privatpersoner. Enova-tilskuddet er en rettighetsbasert ordning for energitiltak i boliger. Det er satt av 250 millioner kroner årlig til dette formålet, og vi støtter 16 ulike tiltak.
Vi støtter tiltak som bidrar til å redusere klimagassutslipp og til å styrke forsyningssikkerheten. Og de tiltakene vi støtter, det et tiltak som trenger litt drahjelp inn i markedet, slik at tiltaket skal få større etterspørsel, at prisene skal presses ned, og at det flere leverandører da, som tilbyr dette tiltaket. Og når kunden skal søke om støtte til oss, så det visse kriterier per tiltak, blant annet må fakturaen for tiltaket være datert innenfor de siste 18 månedene. Så etter de har gjennomført tiltaket i henhold til kriteriene, så sender de kvittering eller faktura for tiltaket via en elektronisk portal, og skal få pengene tilbake innen 3 uker, hvis alt i orden med saken. Et av de tiltakene vi støtter da, det jo fjerning av oljefyr og oljetank. I fjor, som Marit så vidt nevnt nå, så oppjusterte vi støtten til 20 000, tidligere var det 10 000. Og vi lanserte samtidig noe vi kalt for nedtrappende støtte, da, at vi annonserte det. Så de som fjerner oljefyr og tank i år, de får da 20 000, så blir det 10 000 neste år. Og så er det ingen støtte å få til fjerning av oljetank og fyr når forbudet har trådt i kraft. Da. Og for å få tilskudd til oljefyr, så må du for det første ha fakturadokumentasjon eller dokumenterte kostnader på at du har fjernet en oljefyr og tank. Og så må du erstatte oljefyren med en alternativ varmeløsning som ikke er helelektrisk. Og det her er da for at vi har et ansvar for å bidra til forsyningssikkerhet. Og da vil vi at kundene skal installere en alternativ løsning som ikke belaster strømnettet for mye. Så her ser dere da de forskjellige støttesatsene du får. Det er inkludert støtte til oljefyr. Hvis du skifter til luft til vann varmepumpe, kan du få inntil 40 000, væske til vann inntil 50 000, biokjel inntil 45 000 og bioovn med vannkappe inntil 30 000. Så det kan dere se litt mer om på nettsiden vår. Da. Og så tilbyr vi også støtte til fjerning av oljekamin og tank. Og her setter vi også krav om at kunden må erstatte oljekamin med en vedovn, pelletskamin eller luft-til-luft varmepumpe. Vi har den samme logikken her med nedtrappende støtte, så da starter vi på 6 000 nå i år, 3 000 neste år, og så blir det ingen støtte å få i 2020 da. Vi så etter den kampanjen som vi hadde i fjor, at en god effekt på antall søknader, det har jo vært på fjerning av oljefyr og tank, så har det vært en jevn stigning egentlig fra 2016. Og vi forventer jo nå siste halvår er som regel bedre enn første halvår i antall søknader, så vi forventer at den kurven her vil fortsette å stige da ut året. Og når det gjelder fjerning av oljekamin, som er et litt enklere tiltak å gå litt kjappere og gjennomføre, da, så vi en veldig god effekt etter kampanjen i oktober i fjor. Og vi ser jo nå at vi har allerede doblet antall søknader hittil i år i forhold til 2016. Da. Og som Marit nevnte, så har vi ganske mye informasjon. For eksempel på nettsiden vår så har vi en egne nettsider for privatpersoner, der de kan gå inn og få råd og tips om hva de bør gjøre i boligen sin. Vi har Enova Svarer, som er en landsdekkende svartjeneste, og de svarer på spørsmål relatert til energibruk og tiltak i boligen, både på chat og e-post og telefon. Vi har ganske mye annonsering jevnlig ut på relevante nettsider. Litt spesielt med den målgruppa for oljeutfasing er jo at det er en litt eldre målgruppe, så der har vi også annonsert en del i papiraviser, lokalaviser. Og så har vi kjørt en del informasjonsmøter i samarbeid med Naturvernforbundet Oljefri. Og vi har jo ikke kapasitet til å delta på alle de her informasjonsmøtene i alle kommunene, men vi har samarbeidet med Oljefri om innholdet i de her møtene, og så har vi nå tilbyr vi flyers til brevkampanjer hvis det er noen kommuner som vil dele ut informasjonsmateriell til beboerne sine. Og så har vi gratis salgspakker til leverandører da, med informasjon om Enova-tilskuddet. Og det her kan dere bestille på nettsidene våre hvis det er noen som har interesse av det. Så da tror jeg brukt opp mine 5 minutter, så det er vel satt av litt tid til spørsmål nå. Og så her har dere også kontaktinformasjon til Enova hvis det er noe dere lurer på i ettertid, og kommer på dere vil spørre om. Så kan dere også referere til Tove Krogstad Johnsen hvis dere har noe dere vil spørre meg direkte om. Takk for meg. Ja, veldig bra, Tove. Heng med, så skal vi se om det kommer inn noen spørsmål til deg.
Nå som det flere potensielle personer å stille spørsmål til, så skriv gjerne inn Enova eller Miljødirektoratet foran i spørsmålet deres, så blir det litt lettere for meg å sortere det ut. Skal vi se om det noen som har noe? Hvis ikke, så kommer vi tilbake til deg etter Oslo kommune, tenker jeg. Du følger med oss videre. Da gjør vi det sånn at vi går til Oslo kommune nå. Så henger du på, Tove, så snakkes vi senere. Sånn, takk skal du ha. Så da skal vi få opp Kristian Sundvår i Klimaetaten. Der er du. Hei, hei. Hei. Så jeg Kristian Sundvår fra Klimaetaten. I Oslo så har vi lenge hatt flere tiltak for å fasilitere og insentivere utskift av tank. Vi har klimaoslo.no informasjon. Vi er aktiv på Facebook og Twitter. Vi har hatt temakvelder åpent for Oslos innbyggere flere ganger i året. Vi har en enøk-telefon som er åpen alle hverdager, som folk kan ringe inn, og det har vi hatt i mange, mange år. Likevel så vi det at utskiftingen den gikk litt tregt i forhold til det som var behov for å få skiftet mest mulig før 2020. Så vi hadde en kampanje for krafttak mot oljeutskifting. Da ble det besluttet å opprette en oljefyrpatrulje. Vi endret navnet senere til Oljefyrhjelpen, for vi synes det var litt strengt med patrulje. Da hadde vi et tilbud om hjemmebesøk. Så alle eneboliger som hadde registrert oljefyringsanlegg i da vann- og avløpsetaten sitt register, det er bymiljøetaten som har det registret nå, men ja, de fikk råd, de fikk tilbud om råd og befaring fra Oljefyrhjelpen. Vi sendte ut brev i fire puljer. Sendte ut over 7000, nesten 8000 brev til alle de som hadde registrert oljefyr på sin adresse. Og vi fikk en del henvendelser. Vi har vel registrert ca. 1000 henvendelser hittil, hvorav 350 resulterte i hjemmebesøk. Og gjennom disse henvendelsene, hjemmebesøkene og telefonsamtaler, så har vi gitt en hel rekke råd. Og vi har skaffet oss erfaringer fra dette, som vi håper kan være nytt for dere også. Skal vi se. Vi har fått en del tilbakemeldinger fra disse besøkene, men jeg kan kanskje starte med å si hva vi gjorde på disse besøkene. Det er at vi tok en befaring av anlegget slik det så ut i dag, og så på hvordan varmen ble levert rundt i huset, hva slags anlegg de hadde, og kom med alternativer til det anlegget. I tillegg så informerte vi om Enova sin tilskuddsordning. Mange av de som henvendte seg til oss rapporterte at de allerede hadde fjernet tanken, eller ikke visste at de hadde tank, og derav ønsket å bli tatt av listen. Noen ble jo litt, holdt på å si, man kan si provoserte, for de følte seg anklaget for å ha en tank. Det er vår erfaring at de mange rett og slett ikke er så positivt til det at de kanskje blir anklaget for å forurense. Vi har registrert at mange av de som har fått brev fra oss, de som allerede er på listen, har gått over til biofyringsolje. Mange av dem med tilskudd fra Oslo kommune. Vi ga tilskudd til det fram til 2015. Det er veldig mange av de som har tatt kontakt med oss som har paraffintank og som er usikre på alternativer. For et oljefyringsanlegg med vannbåren varme, da er det jo fjernvarme og eller elektrosjel eller kanskje ikke fjernvarme for eneboliger, men altså, eller varmepumpe direkte koblet på det vannbårne anlegget som er naturlig. Men de som har paraffintank er ikke helt sikre på hva de kan gå over til, for de har brukt det lenge, og det er gjerne eldre mennesker. De er ikke helt sikre på hva de kan bruke i stedet for. Så da synes jeg det er fint med mitt råd da.
Vi har jo generelt fått tilbakemelding fra de som ringer oss, også for at vi er veldig takknemlige for den hjelpen de får. For det er mange som synes det er veldig mye informasjon der ute, og som setter pris på litt nøytral hjelp. Da. Så er det litt uklart på hva kommunen tilbyr. Mange av de som ringte, de ville ha tanken fjernet av oss. De sa, ja, da kan dere, nå har jeg fått brev, da kan dere gjerne komme og hente tanken. Vi har ikke brukt den på år, så bare kom og hente den. Så har vi ikke bare fått positiv tilbakemelding. Dere så det brevet på forrige slide. Mange som følte at det var litt skremselspropaganda å ha unaturlig svart røyk ut av den pipen der. Og så var det noen faktisk som ga tilbakemelding om at det ikke synes vi burde sende ut så mye papirbrev da. Da har vi sendt det her gjennom svar ut, som en digital løsning. Hvis man ikke går inn på det som heter min side og åpner brevet i løpet av to uker, så blir det automatisk sendt i posten. Så mange som synes at hvis vi først snakket om klima og sånn, at vi ikke burde sende på brev. Men i det tilfellet her så synes vi at det var verdt det. Det er jo forbausende mange som tror at forbudet bare er tull. Kan ikke forestille at det kommer til å gjennomføres. Vi kommer aldri til å tvinge folk til å gjøre det her. Eller hvordan kan dere komme, det er bare to år til, hvordan kan dere si det nå? Jeg har ikke hørt noe om det før nå. Så det er, det er noen som ikke tror at det faktisk kommer til å gjennomføres, men da må vi informere at det gjennomføres. Fra hjembesøkene så har vi fått oss litt erfaring. De som velger å benytte seg av tilbudet om hjembesøk har vært veldig, veldig fornøyd med det. Godt tilbud fra kommunen, sier de. Og forbauset mange er forbauset over at det er gratis. Da. Jeg har fått flere henvendelser der de spurte ja, hvem så får vi faktura i posten. Eller, så det var fint. De vi besøker har som regel gjort seg en tanke. De setter veldig stor pris på nøytral hjelp til å manøvrere seg i jungel av aktører, tiltak, tilsynsordninger. Nå er det faktisk slik at vi tilbyr at dersom de får to eller flere tilbud fra entreprenører, så kan de sende inn til oss, så kan vi vurdere de i forhold til hverandre. Vi kan selvfølgelig ikke anbefale en aktør over en annen. Men vi kan si for eksempel at dette virker som erfaringsmessig at dette her er et standard tilbud, for eksempel. Noen har rett og slett ikke oversikt over at de har et anlegg i det hele tatt. Aldri brukt det. Bruker elsjel eller hva som helst. Jeg var på besøk hos en i Søndre Nordstrand som hadde fått brev, ante ikke om hun hadde oljetank eller ikke, men ville gjerne ha besøk i Økrum, for det var ganske nytt, hun hadde nylig kjøpt huset og ville ha litt befaring. Og gikk ut i hagen hennes, så stinket de olje der. Så var litt redd for at det kanskje var lekk. Så hun ble ganske stresset, hun hadde nettopp kjøpt huset. Mange av de som har et oljeanlegg i drift, er veldig fornøyd med det. Og de vil i så fall, de skifter ut som regel fordi forbudet kommer. De skulle helst gjerne hatt anlegget videre. Og det er jo, som Tove Genova nevnte, primært vi ser vi eldre mennesker som har oljefyrer og forringsanlegg i drift, i hvert fall erfaringsmessig fra besøkende. Det er kanskje eldre mennesker også som setter ekstra stor pris på hjembesøk. For de synes det er vanskelig med alle disse digitale siden av masse informasjon overalt. Så da liker de å kunne sette seg ned og snakke litt med oss. Vi får jo gjerne kaker og kaffe servert. Med tanke på tilskuddsordningene, så oppleves de gjerne som en dråpe i havet ved overgang til større installasjoner. Da snakker vi gjerne varmepumpe da. Varmepumpe er veldig, veldig, veldig dyrt. Særlig grunnvarme, bergvarme. Og tilskuddsordningen er 10-20% av investeringskostnaden. I det store hele så blir det veldig dyrt, mener mange av de vi besøker hjemme da. Og så er jo det slik at biofyringsolje er populært som en midlertidig løsning, for det er jo en av de billigste løsningene akkurat nå. Det er jo ganske dyrt, men det er usikker fremtid for markedet. Så er det mange som er redd for at biofyringsolje skal være en ny dyrtidig situasjon, der hvor at mange går opp til biofyringsolje nå, og så om 5 år så blir det også forbudt. Da anbefaler vi sjeldent at de skal gå opp til biofyringsolje. Vi ser jo at det er mange som nettopp velger å gjøre det, rett og slett for at det er det økonomien strekker til.
Og så det de som mener at elskjell må være godt nok, og går opp til det. Bare for å få varmet vannet sitt. Ja. Skal vi se, jeg kan jo... Ja. Jeg så et spørsmål her jeg kan svare på. Hvis, ja, vi kan ta det litt om litt røden, men jeg lurer på om vi skal nå få det spørsmålet. Helt øverst der. Til Oslo. Ja. Hva står det der? Ja. Nei, nemlig. Hvem er rådgivere? Har dere leid inn rådgivere? Hjembesøk både på dag og kveldstid. Nå har vi ikke det tilbudet nå lenger, for vi har ikke kapasitet til det. Men vi hadde leid inn, vi benyttet av et ingeniørfirma og sendte ut ingeniører. Vi hadde hjembesøk både på dag og kveldstid. Vi tok og planla det med disse menneskene, når det passet dem. Supert, jeg tror vi skal gå til Enova, ja nå. Skal vi se om vi kan få med oss Tove. Du med oss, Tove? Følger du meg? Følger du meg? Oi, skal du det? Jeg må skru på mikrofonen din. Hører du meg, Tove? Er du med oss? Tove? Tove, hører du oss ikke? Ja, skal vi se. Du, Espen, det var, får ikke inn lyd her ennå. Du får ikke inn lyd, men vi hører deg. Jeg hører deg via en annen PC her nå, men jeg får det ikke inn på PC-en, så jeg lurer på om jeg er muta ut. Men du hører meg litt. Skal vi prøve et spørsmål? Det er kommet fra Kari Skirbekk, og det er det mange som lurer på svar på. Gjelder Espen, støtteord... hører du meg? Ja. Hører deg. Ok. Hører du meg godt nok? Tove, du hører meg ikke? Hvis du ikke hører meg, hører du meg nå? Nei. Men da går vi, da fortsetter vi her nede. Vent litt, jeg tror jeg må koble. Vi venter litt grann. Dette går bra. Nå har ikke jeg noe lyd på deg, Tove. Kan du... Der. Tove, kan du snakke nå? Jeg har ingen lyd på Tove. Da lar jeg dere jobbe litt med teknikken der oppe, og så tar vi noen spørsmål til de som er her nede i Oslo så lenge. Dette finner vi ut av. Det kom et spørsmål her fra Bjørnar Brønnbo om hvilke kompetansekrav som gjelder for firma som tar oppdrag med oppgraving og destruering av tanker. Gunnhild, er det noe du kan hjelpe oss med? Jeg kan svare litt mer i hvert fall. Først og fremst vil jeg henvise til spørsmål og svar siden som jeg nettopp har lagt ut. Der står det litt om dette. Og så må jeg også vise til at det er ikke bare Miljødirektoratet som kan stille krav til de som jobber med denne type ting. Både arbeidstilsynet, kanskje Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, kan ha sine krav. Og jeg kan bare svare om forurensningsregelverket. Nå er det sånn at forskriften om negativ oljetanke, den sier at kommunen skal stille krav til de som gjennomfører tilstandskontroll på oljetankene, men ikke for de som skal tømme, rengjøre og grave opp eller fylle igjen. Kanskje skriv svaret. Og Miljødirektoratet driver heller ingen godkjenningsordning eller sertifiseringsordning for akkurat denne type firma. Men forurensningsloven sier veldig tydelig at det ikke er lov til å gjøre noe som medfører fare for forurensning. Og i dette så ligger det indirekte et krav om nødvendig kompetanse til de som gjør denne typen jobb. Og det er ikke en jobb for hvem som helst. Vi hører om veldig mange hendelser hvor det oppstår lekkasje nettopp fordi folk uten, som ikke vet hva de holder på med, prøver å fjerne og tømme oljetankene selv. Så man bør kjenne litt til forurensningsrisikoen knyttet til tankene, man bør kjenne til forsvarlige prosedyrer.
man bør kunne ha en formening om hvilke type tanker bør man forvente en forurensningsrisiko fra. Og man bør vede litt om hvordan skal man håndtere det hvis man oppdager forurensning under tanken, eller man medfører en forurensning selv når man håndterer tanken. Og avfallsregelverket har krav til at man skal håndtere restolje og tanker på forsvarlig måte. Ja. Ja. Du kan bli stående, fint, Gunnar. Du kan bli stående litt, ja. Fordi her er en spørsmål. Hvilken framgangsmåte anbefaler dere til kommuner som ikke har noe oljetankregister for private husholdninger i kommunen? Ja, først og fremst så tror jeg det letteste å snakke med andre kommuner selv og høre hva de har hatt gode erfaringer med. Det er kjent som at kommunene har prøvd, blant annet å ta dette som en del av feiertilsynet. Når de har jevnlig feiertilsyn, så har de også sett etter om de kan se rester av rørledning eller tilsvarende som tyder på at de kan ha hatt eller har en oljetank. Bergen kommune vet de har gjort det, blant annet. Jeg tror også en del kommuner har prøvd å sende ut brev og informasjon til innbyggerne, for det til syvende sist i kommunen med vedtatt forskrift om nedgravd oljetanke, så ligger også plikten hos tankeier til å registrere inn opplysninger om tanken. Kjempebra. Jeg skal gjøre et forsøk på å få en Tove i Trondheim. Hvis ikke så tar vi Christian fra Oslo på neste. Skal vi se. Er du med oss nå, Tove? Kan du høre meg nå? Du hører fortsatt ingenting? Nei? Da går vi til Christian. Hvis du kan komme opp. Det er et spørsmål fra Ragnhild Hammer. Hvem er rådgivere? Har dere leid inn rådgivere? Hjemmebesøk både på dag og kveldstid? Spørsmålstegn. Ja, vi hadde et ingeniørfirma som Klimaetaten arbeidet tett med, som gjorde rådgivning både på kveldstid og på dagtid, som vi ikke nå lenger benytter oss av, så derfor har vi ikke den hjemmetjenesten nå lenger. Selv om gjennom den telefonordningen vi har, da, så har vi fortsatt kapasitet ved spesielle tilfeller til å enten ta imot folk i våre lokaler, i hvert fall snakke med dem på telefon, eller ved spesialtilfeller dra hjem til dem. Så tilbyr oss også, som jeg nevnte litt tidligere, at dersom de har fått flere tilbud, eller har en slags rapport for bygget sitt, at de kan sende til oss, så kan vi gå gjennom det og ta en faglig vurdering av det. Kjempefint. Jeg skal ta dette ene spørsmålet til Enova, fordi nå har Tove i hvert fall gjort en innsats med å få skrevet et svar på det ene. Så hvis vi ikke får henne inn og får svar på det andre, så får vi nok et skriftlig svar på det også. Men spørsmålet var fra Kari Skirbekk. Gjelder støtteordningen om man allerede har byttet til for eksempel luft-til-luft varmepumpe? Og da svarer Tove at de kun gir støtte, vi gir kun støtte til fjerning av oljekamin. Luft-til-luft varmepumpe er et av alternativene kunden må bytte ut kaminen med. Så lenge kaminen er fjernet og varmepumpen installert innenfor de siste 18 månedene, kan du få støtte. Gir ikke støtte til kun luft-til-luft varmepumpe, da dette er godt utbredt i markedet, skriver hun. Fint. Da har vi et spørsmål til på oljetank. Det er Ronny Olavsen. Hvilke krav setter kommunen for at en oljetank kan tømmes, rengjøres og så fylles med for eksempel grus kontra det å tømme og fjerne fra grunnen? Ja, dette er jo på sett og vis et spørsmål til kommunene, tror jeg. Det er kommunen som er forurensningsmyndighet for en nedgravd tanke. Det som ligger av føringer i forskrift om nedgravd dårlig tanke er at gjenfylling skal skje i særlige tilfeller. Og det er typisk hvis oljetanken ligger så vanskelig til at det er urimelig å kreve at den skal graves helt opp. Ja. Men vi anbefaler at folk primært går for å grave opp oljetankene, for da er man sikker på at man har sett hva som er under tanken, men man kan være sikker på at det ikke ligger forurensning eller gamle lekkasje under tanken som man ikke har vært klar over. Og tanken vil da ikke ligge i veien i fremtiden hvis man for eksempel skal drenere bygge på. Da kan en gjenfylt tank bli liggende i veien, og det er også mye vanskeligere å fjerne en fylt tank enn en tom tank.
Mm. Det er liten kostnadsforskjell som regel. Ja. Mm. Jeg har flere spørsmål til deg. Ja. Katrine Kristoffersen spør hva tankeier har plikt til og ikke har lov til? Jeg spør ikke mer enn det, men... Er ikke det en fortsettelse på spørsmålet under? Det er meget mulig. Det er mulig. Skal vi se her, ja, som ligger helt nederst her. Narvik kommune har hatt et stort fokus på nedgravde oljetanker de siste par årene. Vi har nå erfart at det er smart å oppfordre personer som har nedgravde oljetanker om først og fremst å kontakte forsikringsselskapet sitt. Videre informerer vi, videre informerer vi om mange husforsikringer har strenge krav i forhold til hva tankeier har plikt til og ikke lov til. Det er vel mer en kommentar, men det er en god kommentar, vil jeg si. Og dette krav om at man skal tømme, rengjøre og fjerne oljetankene er jo i veldig stor grad også til fordel for tankeier selv. Og det er tankeier og huseier som sitter igjen med problemer og ansvar og kostnader når tanken først går lekk. Og det ansvaret og den kostnaden, det kommer som et sjokk på de fleste. Så ligger det et spørsmål her fra Peter Virken. Utfordringen til kommunene som myndighet er jo at kommunen ikke har en hel oversikt om de som har oljetank, antar jeg. Og selskapene er ikke veldig villige til å gi oversikten til kommunen. Kanskje kommunen burde ta med noe i den lokale forskriften i forhold til opplysningsplikt? Jeg er litt usikker på hvem som skal svare ja. På dette. Men hvis det... Jeg vet ikke om Ingeborg kan kaste noe lys over det, men det er jo sånn, noen ganger så har vi ikke noe svar, men... Ja, fra sånn som jeg leser spørsmålet, så går dette igjen på muligheten til å kreve opplysninger fra oljeselskapene, og der ser jeg ikke at kommunen har noen hjemmel til å nødvendigvis forskriftsregulere det ytterligere. Altså, det er en hjemmel der, og den kan brukes. Spørsmålet er om særlige grunner er fylt av. Det er det kriteriet som ligger i loven. Så jeg tror ikke det er enda en forskriftsbestemmelse der, men det står i forurensningsloven at man kan pålegge opplysningsplikt i enkeltvedtak eller i forskrift. Så det blir liksom opp til kommunen hva man velger å gjøre der, men vi anbefaler nok ikke det som en fremgangsmåte. Nå er det sånn at jeg har passert klokken 11 allerede, og det er mange spørsmål til. Jeg tror vi skal ta ett til av dem, og så skal vi runde av for i dag. Og så prøver vi å svare på de spørsmålene som har kommet inn skriftlig på en eller annen måte, og at vi får lagt ut det også på nettsiden vår, så dere får svar. Gunnel, du vinker. Du ville legge til noe? Det øverste spørsmålet. Det øverste spørsmålet, ja. Det tar vi nå. Det er fra Solveig Fagerli. Hvis kommunen ikke har noen lokal forskrift, så har vel ikke kommunen noe hjemmelsgrunnlag for å pålegge tankeier og grave opp tanken, eller? Ja, det vil jeg veldig gjerne svare på. Det er sånn at kommunen er forurensningsmyndighet for nedgravde oljetanker. Det følger av et delegeringsskriv som kommer fra departementet. Så det betyr at kommunen også kan bruke veldig mange av håndhevingshjemlene som er i forurensningsloven. Og deriblandt så kan de gi pålegg hjemler i paragraf 7. Så kommunen har allerede mulighet til å gå inn og kreve at tankene skal fjerne tankene. Det som gjør at vi allikevel anbefaler kommunene i å vedta lokal forskrift, at det er en mye lettere saksbehandlingsjobb for kommunen. Da kan man vise til at dette kravet gjelder alle. Derfor skal du gjøre sånn. Hvis man ikke har en lokal forskrift, så må man gå inn og vurdere hvert enkelt tilfelle, og man må gi et pålegg i hvert enkelt tilfelle. Vi sniker inn et spørsmål til. Er det krav til oljetanker i kjellere? Oljetanker i kjellere, altså overgrunnstanke, er ikke en del av forskriften om nedgravd oljetanke. Så det er ikke stilt spesifikke forskriftskrav til de. Men selvfølgelig er det ikke lov til å ha noe som medfører fare for forurensning. Så har du en massiv lekkasje som går gjennom kjellergulvet til grunnen, så
ikke det lov? Men man antar jo at ved en kjellertank så vil man oppdage dårlig tilstand på tanken og lekkasje mye, mye kjappere enn de som ligger langt under bakkenivå. Mm. Takk skal du ha. Da må vi nesten runde av i dag. Jeg tipper det en del av dere som skal videre, og så skal vi forsøke å få svart på de gjenværende spørsmålene skriftlig. Jeg vil si tusen hjertelig takk til Marit og Tove og Christian og også Gunnhild og Ingeborg som har hjulpet oss å svare på spørsmål. Og takk til alle dere som har fulgt oss og stilt spørsmål. Så håper vi at det har vært nyttig. Vi tar veldig gjerne tilbakemeldinger på webinaret. Dere kan skrive inn i chatten vår, eller dere kan sende oss en beskjed på klimasats@miljodir.no. Og så vil jeg bare minne om at vi har en Facebook-gruppe som heter Lokalt klimaarbeid, så hvis dere på en eller annen måte jobber med lokalt klimaarbeid i kommunen eller på fylkesnivå eller annet, så er det bare å melde seg inn der. Der deler vi en del informasjon, og der har dere mulighet til å diskutere dere imellom. Vi har ikke fått klar den lista over de kommende webinarene, men det kommer om noen uker, tenker jeg, og vi regner med å kjøre rundt 10 webinarer i løpet av høsten på tirsdager klokken 10. Og så bare si til slutt at dette webinaret og alle andre, det legger vi ut på Miljøkommune, så dere kan se det i opptak der. Så da skal vi bare takke for oss og si ha en fortsatt god dag til alle dere. Tack så mycket.